Hei, god morgen. Velkommen til Tregde utenfor Mandal. Det er veldig fint her i dag. Deilig vær, sol. Fin morgendag. I 1721 så var det mer dramatikk her ute. Da gikk det irske handelsskipet Providence på et skjær her ute og sank. Det skipet ble vel på en måte glemt litt og forsvant, og så har det vært borte i mange hundre år. Så har en lokal dykkerklubben lett etter i mange år, men jammen fant den ikke for noen år siden. Nå er vi her en gjeng fra flere av de arkeologiske museene som har ansvaret for kulturlivet i Udevann, for å gjøre en liten dokumentasjon av vraket. Riksarkivaren har vært så heldig å få bli med. Vil dere bli med, eller? Kom, så går vi og ser. Ok, da har vi fått på oss litt av greiene. Vi er ombord i Mandal Dykkerklubb sin flotte båt. Jeg vet egentlig ikke det området her nede til å skifte i. Så nå gjør vi oss klar til å gå i sjøen straks. Snakkes. Vi bruker en slamsuger for å fjerne sandmasser, så vi kommer ned til treverket. Skipet var lastet blant annet med smør, og her ser vi noen av tønnestavene fra tønnene som har vært ombord. Akkurat ligger på siden, og her ser vi noen av de veldig kraftige eikedeksbjelkene til dekkene. Da kan noen ganger se ut som et lite mikadospill på bunnen. Oppmåling i gang. Vi måler opp de store dekksbjelkene for å forsøke å finne ut av hvor skipet er bygget. Gamle måten. Penn, papir, tommestokk. Her ser vi kollega Thomas Bjørkeland fra Stavanger Maritime Museum. Han er så konsentrert at han ikke engang merker at han blir filmet.